Mr. Boshanasti, Waila Lono David, yo lo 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 Naste nita jo ikka teimme, kirkkainu jo kärrädio, jo ikka teimme, joutsa teimme, uitir teimme, puura teimme, aili teimme. Smile med starpasha inni, og I slundon olomot I lugaune. Ja la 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 Naste neita jo ikka teimme, kirkkainu jo kärrädio, jo ikka teimme, jatsa teimme, uitir teimme, puura teimme, aili teimme. Jaskodan maailmesta pasha nuohtai vaiva Solomo laulukohtet. Ja la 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 Naste neita jo ikka teimme, kirkkainu jo kärrädio, jo ikka teimme, jatsa teimme, uitir teimme, puura teimme, aili teimme. Joululaluilan, joululaluilan. I en mørk verden trenger vi stjerne, sånn at de som har gått seg vill igjen kan finne veien hjem. Vi joiker stjernepiken, vi joiker henne I kjærlighet, vi joiker henne I inderlighet, vi joiker henne med styrke. I en grå verden trenger vi fargene, sånn at de som har mistet gleden igjen kan finne den. Vi joiker stjernepiken, vi joiker henne I kjærlighet, vi joiker henne I inderlighet, vi joiker henne med styrke. I en stilnet verden trenger vi tonene, sånn at de som har glemt sangen igjen kan finne den. Vi joiker stjernepiken, vi joiker henne I kjærlighet, vi joiker henne I inderlighet, vi joiker henne med styrke. Og styrke har vi bruk for nå. Fordi hvem av oss ville ha trodd at vi skulle stå og demonstrere for at prøvelsesretten etter norsk forfatningsrett skulle være en realitet? Jeg tror ingen hadde tenkt seg det. Fordi det som vi nå står overfor at prøvelsesretten, altså det at domstolene kan prøve rettmessigheten av både forvaltningsvedtak og lovvedtak, det jo noe som vi går og lærer hverandre, og vi på fakultetet lærer våre studenter at slik det. Og så viser det seg at prøvelsesretten
kanskje en nydelig frukt på et fruktfat, på et bord, med nydelige farger. Men når det så blir aktuelt for oss å ta en smak av prøvelsesretten, så viser det seg at det ikke en frukt som det går an å spise. Det en frukt som laget av et annet materiale. Det en frukt som der bare til pynt, ikke som en frukt. Så det at vi har disse fantastisk flotte ungdommene våre som nå har ventet tålmodig i 500 dager på at et lovlig fattet vedtak av Norges høyeste rett skulle bli implementert, men hvor da departementet har etablert et slags nullpunkt hvor de nekter å følge det som høyesterett har bestemt. Jeg vil ønske dere alle velkommen fordi at gjennom dette frammøtet så viser vi at vi bærer alle de her fantastisk flotte ungdommene som nå har stilt opp, at de har oss med seg. Så jeg kjempeglad for å se dere alle sammen. Og så helt til slutt så skal jeg bare si at jeg heter Ande Somby og bor her i Tromsø.